Jens Stoltenberg, hva er det som gjør deg til en god statsminister? Det er, det er blant de vanskeligste ting å svare på. Det er den type ting. Men jeg har jo ment at det blant annet metadon har vært riktig å bruke. Men som alle medisiner, så er det slik at du skal jo bare bruke medisiner som du er trygg på, i hvert fall rimelig god sjanse til at virker, og bare et omfang som er bra. Og diskusjonen rundt metadon er jo på en måte, når blir det for lett tilgjengelig, når er terskelen for lav. Men jeg mener at det har vært veldig riktig at vi har utvidet bruken av det.